Hallo, Force Norby her, og i dag skal jeg bare ha en liten takkevideo. Jeg skal bare si tusen takk for 1000 abonnenter. Det er bare helt sykt, synes jeg egentlig. Det er ganske sykt at så mange har trykket på den knappen da. Men det er godt ennå at det ikke er akkurat 1000 da, for det er sikkert noen som har abonnert med to brukere, men uansett, Kristen, ja. Nei, men jeg tenkte jeg skulle ha en giveaway, men jeg er ikke helt sikker på hvordan, hva jeg skal ha som giveaway, men kanskje, jeg tenkte kanskje en måned, liksom en måned premium på The Hive, men jeg vil egentlig ikke at de som har premium skal delta, hvis jeg skal ha det som giveaway, men ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, men det blir i hvert fall 1000 abonnenter livestream når jeg flytter, og det er kanskje den 15. eller 12. mars. Det er ikke mer enn 10 dager til, så ja, men tusen takk. Jeg vet ikke hvem jeg skal takke egentlig, men jeg kan bare tenke her. Jeg kan takke Squeak Force, han har gitt meg shoutout. Torsheim tror jeg har gitt meg shoutout. Jeg er ikke helt sikker på. Og Lyktestolpen, han har gitt meg en shoutout. Og ja, det har egentlig ikke så mange å takke egentlig, men og Gaming is Fun Lol, faktisk. Han fikk jeg ha en gjestvideo på, og det setter jeg utrolig stor pris på, så da gir jeg en shoutout til han nå, og da kan dere akkurat nå, trykk og sjekk ut han. Det står på skjermen nå. Trykk der. Trykk. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Der. Sånn, ja. Ja, men sjekk ut han. Subscribe han. Så, ja, men tusen takk. Da snakkes vi, folkens. Ha det bra! Halla, Force Norby her, og nå er jeg veldig, veldig glad. Jeg kom akkurat, eller jeg fikk akkurat en melding på, eller mail, at jeg hadde kommet inn i